Og da dukker opp noen etiske problemer, Robert, vil jeg tro. Hvis 10.000, det bare starten. Det bare starten, Og flere vil jo skaffe seg en drone etter hvert. Ikke etiske utfordringer, for det må jo være et problem hvis vi har mange, mange, mange tusen droner kjørende over hodene våre oss hele tiden. Nei. Hva de etiske problemene da, Robert? Det klart det mange etiske problemer ved dette. En side av det jo sikkerheten. Som vi så her akkurat nå. Ja, som vi så akkurat nå. Men de etiske problemene dreier seg særlig om personvernhensyn. Og for eksempel, man har hatt reportasjer om droner som har svevet utenfor soveromsvinduer og så videre.